Hallo! Ja, vi skal lage videoblogg, og vi skal lage sånn. Og nå har vi tatt... det skjer ikke en gang ned i vannet. Nei. Vi må eller liksom ser ut som ut i sånn. Ja, og så har vi kokesjokolade, og så fløte sånn fløte. Og så skal vi... Litt i kassen. Is, ja. Ja. Og så i sted, så tok Pernille, vi koket opp vannet først da, i sånn vannkoker. Så tok Pernille og pusset ned det. Så kom det sånn kjempemasse røyk, og det luktet litt svidd. Så da var jeg litt redd for at brannhæren skulle gå, men det gikk heldigvis bra. Det skjer ikke ned i vannet. Nei. Skal vi ha mer vann? Ja. Ok, bare ta liksom... Nei, jeg skal koke opp vannet. Ja. Det var helt der på framme. Ja, da bare ta på pause mens jeg. Det har jeg aldri gjort, men ja, i hvert fall. Det er Det er isen. lurt å ta ut isen litt før. Ja, hvis det ikke blir så den her. Det er ikke så veldig mye igjen, eller det er jo masse for 2 stykker, men ja, ja. Og så, sånn går det med den, føler jeg. Ja. Og det, ja, forresten, vi satt sånn, at det er sånn, hva heter det, vannbad, kalte jeg det. Det har vært rot borti der uten grunn, vet du. Jo, det er artig. Ja, sånn at det har vann nedi den kasserollen og ikke den andre. Så. Ikke rot oppi der uten grunn. Nei. Det er bare greit. Det er ikke det så. Den tar den. Ja, jeg gjør det. Så da setter vi på pause imens igjen. Ja, så nå begynner jeg å smelte litt. Ja, men det samme er fløten. Ja. Så da sitter vi her da, og venter. Det var stor nesa. La la la. Ja, den var kjempegod. Og så har vi byttet ut med sånn visp der. Den er veldig god nå. Vi har smakt. Ja. Og så? Ta det av. Skal vi trenge en sånn... Skal du sette den på? Ja, sånn klut. Den er bløtt inni. Ja, sånn. Ja. Vi tar den her da. Sånn. Og så tar vi isen. Nå holder jeg kameraet. Men i dag. Jeg tror det blir likt hvis vi deler på 2 der, ettersom liksom den er større. Holder jeg kameraet. Oi! Ja. Jeg kan ta den der. Ja. Det var litt stor da. Begge der da. Jeg tror det har vært cirka like stor. Tror ikke jeg. Tror du ikke? Nei. Var den her større? Ja. Ok, da tar jeg av. Siden de er litt lang, men det er sjukere. Nei, da tar jeg av. Sånn tror jeg den er like stor. I hvert fall hvis du får den her. Nei, nå er den like stor, ikke sant? Ja. Så deler vi bare litt opp. Da tar jeg nesten sånn at du har den litt større fortsatt. Sånn. Og så? Oi, ta den innenfor. Jeg vet det, vi tar en sånn her. Oppi det her. Og den finnes ut som rød, så vi må holde oss opp med da. Den er varm, så jeg tror isen smelter. Men det blir godt for deg. Nam også. Følg den. Sånn. Den ligner kanskje at det er noen. Nei. Aha. Tar vi litt. Du må filme. Ja. Ok? Det var godt. Anbefales. Ja. Men det ligner ikke så mye på den da. Nei. Men det var godt selv da. Veldig godt.
Nam. Det var veldig Hva godt. er det du filmer nå? Nå filmer jeg det. Og resten har jeg vel koppet og brukt som kakao. Og så, det ser kanskje ikke like delikat ut som den der. Men den er veldig god. Det er veldig godt. Ja. Ha det. Ha det.